Her har Birk los på ku og kalv, som vi ikke skal skyte. Men han jobber jo for det da. Det var til kriger som gikk. Da er kriga skutt, så da kan jeg gå inn på losen og få tak i Birk, for da er jakta over for i år.